Jeg heter Ingeborg Steinholt, og jeg startet på medisinstudiet egentlig litt ved en tilfeldighet. Jeg lot meg fascinere av naturvitenskapen sin evne til å helbrede og reparere folk, men også av de helsepolitiske mulighetene som ligger der å kunne bruke jobben som lege til å bygge ned forskjeller mellom folk. Når jeg var ferdig på videregående, så var den eneste tingen jeg var helt sikker på, det var at jeg ikke skulle inn i helsevesenet. Jeg har vokst opp i en familie med leger som foreldre, og i en by der sykehuset var en veldig sentral arbeidsplass for veldig mange. Og jeg opplevde at det å jobbe i helsevesenet innebar veldig lange netter, mye arbeid, mange vanskelige beslutninger. Etter hvert så innså jeg at en del av de samfunnsfagene som jeg hadde studert var for lite konkret og ga meg for få faktasvar. Og da søkte jeg litt på slump på medisinstudiet og kom inn i Tromsø da. Og nå er jeg fryktelig glad for at det er faget jeg har vært det. Vi er 20 studenter som får lov til å fullføre medisinstudiet her i Bodø. Og vi føler oss kjempeheldige. Vi får veldig tett oppfølging av forelesere og leger på sykehuset, og vi får veldig tett kontakt med pasienter. Og vi får lov til å benytte oss av alle mulighetene som ligger på Nordlandssykehuset her i Bodø, og vi føler oss kjempeheldige. De siste 8 årene så har jeg sittet på fylkestinget i Nordland. Det helsepolitiske engasjementet mitt og medisinutdanningen har utfylt hverandre. Og jeg føler at det å drive med politikk på siden av studiet har gitt meg veldig mye. Noe av det som gjorde at jeg er engasjert med politiske utgangspunktet er jo at jeg synes verden er en urettferdig plass. Og særlig nå, når vi ser den flyktningkrisen vi har i Europa. Og med legeyrke, legeutdanning som bakgrunn, så synes jeg jo det er særlig urovekkende å se på den helsesituasjonen mange av de her flyktningene er i. Og jeg tror at Nordland som fylke og Norge som land vil ha godt av å kunne ta imot de her folkene på en varm og human måte. Og jeg håper at det både gjennom legeyrket og gjennom politisk engasjement kan bidra til det.